Heimsmal seitjan, samstarv heimsmalene. Hvor er arbeidet av at vi nåa heimsmalen i 2030? Stutta Sverige at det har vi ødel, men hvordan? Leien til å røkke ødelese sett og heimsmalene samstarv med den heimsens utbyggvar. De har valgt, og de kunne brøyta heimen, har særlig arbeid for samstarve og uverksetan. Rujeskjøtner, privata vinnan, fudjarmarknader, NGO-fellagskaper og lærder haskolar. De 16 heimsmalene i sjálvum sær et dømi samstarv. Heimsmalene var åra av ST og i en avtale mellom de 193 limalondene. Samstundes hever ST spurt folk allan heim, hvor avbjøringar og trobeleikar de halda vera, tar største og tørre heimlandet. ST hever spurt borgare på private vinnena, ungdommen, granskarar, kvinner, etniske minnelutar og minnelutabølkar. Öll hårdt en heimsmalene våre endalige åra. Heimsmalene skulle tryggja at öll flyta seg som lei i strembanni at gjøre heimen til en betre sted. Endamalet vi segjent av heimsmalene a styrkja alt sjå samstarve fyrir borardigare menning og at økje raiene til at røkka endamalene. Og i en globalen heim heva tei og eiga pengar, vitan og tøkne, men a selja skildo at taka apyrt. Land vi nekk von tilfangje skulle standa og odda og hjelpa dem London og heva lyde tilfangje. Og gjør eitt av malen at de rygare landene gjalda 0,6% av bruttokjører urstøkkene og i menningarstole. Hesa skilto røkte einast Danmark og 5 andre land i 2020, så her verilig rom for beta. Ta i menningarstolen verur laten vel, omhoksa og eisne samskipa, kan han styrstja og skunde under positiva menning og gjennom landet. Eisen kunne uilover skunde under positiva menning. Og London som Danmark hava teg nekvar kjørst drikvar rønter vi grønnar i orsko fra vindmellom. Tog samstarva danska stjøttenen og fyrirtøkker her vid stjøttena i Etiopia å gjøre en vindmellolund i landene. Vi uiloven og samstarve det muligt å framleia grønna streim til 30 millioner mennesker og skapa betre livomstøver, vøkstur og arbeid ved menning av grønnon orskokjeldon. De rike landene har då ikke einans bundet seg til å hjelpe til ved menneskene utenfor egen landamørsk. De rike landene eisne bundet til at arbeide ved heimsmalene som de sjølve ikke fylgja enn. Det kan til dømes være røkka endamalen i veverlagsarbeidene og strøyene mot avgjana. Heimsmalene allfevnande. Det mest at de galdande for öll land, men oppa til større tydning over det at malene for vissar enn felagsapyrd å få öll vi. Anke land kommet mal, for en öll landene kommet mal. Fevnande samstarv allan heim det tydningamest av fete fram imot å få öll vi og arbeid røkka heimsmalene. Anke land eller folkabalkur skal ligge etter eller være glemt av leiene mot malen en betre heim. Til anke heimsmal stendur einsamalt, og saman kunne de brøyta heimen. Vil du vita meira, så vidja heimasøyna snær.fo, framskak heimsmal.